Altså, det utrolig å se hvor mye som har skjedd på det året. Og det Røde Kors jobber med sørge for at menneskene får bolig, altså de som har mistet boligene sine. At det trygge vann- og sanitærforhold, for noe av det som etter en sånn katastrofe så blandes både vann og avløp. Oh, my house is still damaged. Our wallings are still tarpaulins, yeah. Sometimes I think I give shelter to the beneficiaries in Balanghiga, but my house is, you know, but it's okay. Paglakas ng at the height of the Yolanda, the wind was so strong, everybody was, you know, in panic, and her husband was also sick, the children were crying. She doesn't know, you know, who she will take care of, the children or the husband. Sa mga kapitbahay, it's P-O-1-0-1. Det betyr at det et hus som som Filippinene Røde Kors og Norges Røde Kors har bygd sammen, og som gjør at det den standarden som gjør at familien blir trygg, at det tak med bardunne på, det bolta fast, og det på en, bygd på en måte som gir de trygghet for at her det kvalitet. Kasi pag ano pag ja, huset deres ble totalt ødelagt under tyfonen for ett år siden. Men etter det så ble hun også enke, og hun har fire barn fra 14 år og ned til den lille hun har på armen. Jeg spurte henne hva hun da lever av for å klare seg nå som enke. For henne var det helt avgjørende da å få et hus. Og det å få flyttet inn i dette huset gjør at hun føler seg mye tryggere. De har det mye mer komfortabelt. De har plass til å ligge og sove alle sammen.